Skal du ikke være med å rydde? Rydde? At jeg rydder seg ikke selv. Vi skal selvfølgelig være med å rydde i morgen. Ja, ikke så tidlig, for vi skal blidrides. Akkurat nå for tiden så var det jo perfekt. Som om det var lagt for oss. For akkurat nå har vi holdt på med en film som kretser rundt nettopp familie. Familieproblematikk og det med hva som skjer i en familie når foreldrene dør og du må pakke ned barndomshjemmet. Ja, dette ryker. Den tar jeg. Nei, den tar jeg. Ellers har jeg anstrengt forhold til familie. Hvorfor det? Nei, altså... Det er jo på en måte noe du er liksom tvunget inn i, da. Sant? Så det kan jo være... Jeg er veldig glad i den indre familien min. Men altså, den store familien, det... Jeg er glad i både den store og den lille. Jeg kjenner jeg må passe på hva jeg sier. Ja. Vi var på en måte jobbet sammen og var venner i 9 år før vi ble kjærester. Eller før jeg tvang meg på Silje og tenkte det var en grei ordning siden vi uansett var sammen så mye, så at vi bare liksom gifte oss da, tenkte jeg. Det var like greit. Nei, men jeg tror nok det hadde vært vanskeligere hvis det var andre veien. Altså hvis vi først var et par, og så skulle vi begynne å jobbe sammen. Så det har egentlig gått ganske greit. Det er liksom naturlig for oss å gå tilbake i den jobbmodusen, men det er jo klart det er veldig lite skille i vårt familieliv. Vi legger ikke igjen jobben. Fordelen er jo at du slipper å kjede den du bor sammen med det som du er opptatt av, for hun er også opptatt av det samme. Sant? Så det er jo mange, jeg har forstått det sånn at en del par og ektepar sliter med på en måte det å snakke sammen om det de gjør på jobb, ikke sant? Så de holder heller tett, og så prøver de å finne et eller annet felles interesse. Spille tennis eller et eller annet sånt. Mens vi snakker jo om film og fortelling og sånn, egentlig fra vi står opp til vi legger oss. Og det passer meg veldig bra, og jeg tror det er fint. Jeg føler litt på badet om morgenen, liksom. Så dere trenger ikke å dra meg inn i den midtlivskrisen dere holder på med? Ja, det er jo da 3 søsken som egentlig ganske vanlig konstellasjon, med storesøster spilt av Silje, og så 2 yngre brødre, der den yngste broren, begge meg og Silje er jo yngst i en flokk av 3, så det er kanskje ikke helt tilfeldig at den yngste broren i denne settingen her også er en slags kunstnertype da, som har på en måte blitt degget litt med i forhold til de andre. Så det er liksom den dynamikken med storesøster som har måttet ta ansvar, lillebror som har vært en slags, alltid har blitt løftet fram som det lille geniusen, og så er det han i midten da, som ingen bryr seg om. Så det er en ganske sånn... Så er det på en måte det da å bli satt tilbake igjen med 3 søsken som voksen, der du har vokst opp. Plutselig veldig lett å gli inn i den samme dynamikken som du egentlig hadde som barn, samtidig er det nå med voksne folk som du kanskje egentlig ikke kjenner så godt. Så det er liksom groben for veldig mye, og det med det oppgjøret med å forholde seg til alle tingene man har vokst opp med, og hva har verdi, og hvilken verdi, og hva bør du ta vare på, og hva burde man kvitte seg med for lengst, og hvor utrolig forskjellig oppfatning 3 søsken kan ha av akkurat det. Og så selvfølgelig litt sånn perifer familie som blander seg inn og lager trøbbel for de 3 som egentlig står i jobben. De er det jeg ikke liker. Den perifere familien, de har jeg ikke... Det kommer ganske tydelig frem i filmen. Ja, det gjør det. Lille julaftenfesten til Elin. Det var liksom gøy når vi var 17 år og ikke hadde lov til å drikke ute. Nå kan vi jo drikke ute. Faen, hva er vitsen? Det er jo gratis alkohol, mann. Kaller du denne jævla gløggen til Elin for alkohol? Jesus Christ, det er jo gratis alkohol. Det er gratis alkohol. Du kommer faen ikke utenom det, liksom. Jeg husker det var en sånn idéhistoriker som skrev om Mongoland at det er helt fraværende. Foreldre er helt fraværende. Men det tror jeg i den tiden for meg var bare sånn, fordi at sånn var det for meg, på en måte. At familien min var de som jeg møtte ute. Det var det jeg følte var familien min. Det er gratis alkohol hele kvelden. Altså, det å diskutere om det er kult eller ei, det synes jeg er helt på trynet. Det er en gammel tradisjon for pokker. Men sant, etter hvert så har jeg jo, i hvert fall for min del, så har jeg jo fått en familie og unger, og 3 unger, og jeg tror ikke det har noe med det å gjøre. At rett og slett har blitt eldre. Så enkelt, kanskje.
Ja, at en opptatt av det en står i. Altså, nå en midt i livet, liksom, og det helt annerledes enn å være i begynnelsen av 20-åra. Og det som opptog oss da, jo... Ja, det litt sånn, sant? For 20 år siden så lagde jeg en film om en gjeng med litt sånn 20-åringer som ikke helt visste hva det skulle bli. Nå lager vi film om 45-åringer som lurer på hva det egentlig ble med dem. Hvorfor de ikke ble det de liksom ikke visste de skulle bli. Det for sent å bli noe. De har allerede blitt noe, men det er litt den greia der. Så jeg tror at en lager jo ting, eller lager det ut ifra det som den verdenen er i da, på en måte. Så det er litt sånn. Så det jo ofte at det sammenfaller jo i hvert fall generelt ofte. Når ting går sånn som det skal, så dør jo ofte foreldrene våre når man selv midt i livet. Og kanskje det utløser eller en slags midtlivskrise i nettopp det at nå du neste mann i køen. Det jo ganske... Det jo noe. Ja. På en måte. Det noe i det også. Det noe i det. For min del så har jeg tenkt litt kanskje de siste 10 årene, i hvert fall de siste 5 årene, så har jeg liksom falt litt av det som på en måte de filmene som det blir snakket om, typ sånn festivaler, for de så ekstreme. De alt for ekstreme for meg. De har liksom et premiss som de bare kjører hardt ut, og det ofte veldig... Det folk som ligger med biler, og det alltid drøyt. Så jeg har liksom på en måte tenkt at ok, men jeg går heller tilbake igjen og ser de gamle filmene. Men en ting vi hadde en samtale med akkurat om dette med sånn festival. Når du fulgte etter meg på badet? Ja, nei, men vi var oppe i Haugesund og viste noen klipp fra vår nye film for utenlandske festivaler og sånn. Og da pratet de om det, at de var litt sånn, de var litt lei av det ekstreme, og det håper jo vi... At verden også. Fordi det noe med at, og det kanskje det noe med at verden ganske ekstreme for tiden, og du trenger liksom ikke bli påminnet hvor jævlig ting Så nå, vi prøver å lage en film som, og det tenker jeg viktig, å lage en film som har i alle fall et slags sånn håp og et slags positivt menneskesyn, tenker jeg da. Og en slags film også, som det liksom godt å henge i, selv om det handler om litt sånn store ting og eksistensielle midtlivskriser og død og alt sånt, så det likevel litt sånn, det skal være litt nice å henge med de 3 søskene. Du skal liksom føle at du kjenner deg igjen i det, og det jo også noe som jeg elsker sånne filmer selv, der det mitt liv det handler om. Og det ganske vanlig og ganske kjedelig, men det også mye spennende inni det vanlige og kjedelige. Ja. I motsetning til såkalt viktig film som ofte tar opp sånne helt sånn dagsaktuelle ting. Men for meg blir det som å lage viser om iPhone. Det jeg veldig enig i. Det litt sånn, og det litt sånn som Douglas Copeland har jo en bok som heter All Families Are Psychotic. Det jeg også helt enig i. Og vi på hver sin måte da. Og det også en ting som en tror ofte at ens egen familie spesielt, altså spesielt gale da. Men det jo, altså folk relaterer jo alltid til det. Det jo liksom alltid, det alltid noe, det alltid en eller annen onkel, og det alltid en eller annen tante, og det alltid en eller annen bror. Kom på en favorittfamiliefilm. It's a Wonderful Life. Ja, fordi du liker at mannen i familien går på en kjempesmell og deprimert og vil ta livet av seg. Det ikke det sånn det handler om hele filmen. Det ikke sånn å slutte. Nei, det slutter ikke sånn. Det slutter jo happy. Nei, men hele filmen handler om at han har lyst til å ta livet av seg. Setter pris på de små tingene i livet. Jo, jeg tenkte faktisk på det nå, men så synes jeg det ble for avslørende der på et eller annet vis. Nei, det var i hvert fall det nærmeste jeg kom på. Ja. Det som litt gøy med den filmen, som veldig sånn cutting edge feministisk, det at i den filmen så sier de jo at hvis hun ikke hadde møtt sin mann, så hadde hun blitt det verste du kan tenke deg, nemlig bibliotekar. I det alternative, når hun, altså det jo en film som har liksom, viser verden uten han, og uten han så hadde hun blitt bibliotekar. Står seg veldig godt i 2024. Folk trenger en slags meningsfullhet, og det kan du finne i en bok. Senest nå holder jeg på å lese den nye boken til Johan Harstad, og det kjenner jeg jo. Nå, I dag sto jeg opp klokka 4 for å lese før jeg går på jobb, og da det jo liksom, det jo fordi at det gir meg noe. Altså, bøker jo... Det åpner jo hovene våre litt, det lager jo noen nye perspektiver, du ser deg selv
Det er bare jævlig kjedelig å snakke med folk hvis de bare... altså, folk som har lest noen bøker eller sett noen filmer, så har du noe å prate om. Men hvis en ikke tar inn noen ting, så kommer det heller ikke noe ut, tenker jeg da. Eller drit kommer det ut av, uansett.